som har gått rett opp i teten, har med seg Sandnesrutter på inner der. Se, det på Laksesvela som oppe på den andre, foran Jesper Pettersson. Og så kommer Kjetil Varheim og så Philip Otte Jakobsen. Den strekker seg ut der, Erik Røseth har grei kontroll her framme. Foran Håkon Laksesvela som fighter med Jesper Pettersson. Håkon har overtaket, men så tømmer Jesper ned der, og det er helt likt. Men det er Røseth som tar den litt seier.